Ja, vi er nå kommet til Randalsvollen gravsted. Her lå det 43 russiske krigsfanger. Her er. Vi kan jo tydelig se tre fordypninger, men hvis du ser bortover her også, så ser du spor etter der graven var, hvor de var gravlagt. Men de er jo ikke her lenger nå. Operasjon Asfalt var en hemmelig aksjon som ble gjennomført høsten 1951 for å flytte de sovjetiske krigsgravene i Nord-Norge. Lokalbefolkningen protesterte ganske høylytt mot oppgravingen. Blir det nødvendig å bruke skytevåpen, skal der først skytes skremmeskudd i luften. Man antok fra myndighetenes side at det kunne bli bråk da. Bakgrunnen for at disse gravplassene var i Nord-Norge handlet jo om at nazistene sendte krigsfanger fra hele Sovjetunionen til Nord-Norge under krigen. Til Norge så kom det omkring 100 000 sovjetiske krigsfanger som ble sendt hit på tvangsarbeid. Særlig veibygging, det som da het Riksvei 50, den nåværende E6, og Nordlandsbanen har de bygd av. Fangene får lite mat og blir utsatt også for sykdom og lange arbeidsdager, og dør i ganske stor grad da av enten mishandling eller sykdom. Det er utallige historier av folk som har vært barn i krigsårene, som forteller om hvordan de prøver å snike til brødskiver, potetbit eller andre matvarer til sultne fanger. Og det er også en del av krigshistorien som folk i Nord-Norge husker veldig godt da. Et lik, det begynte å bli nok så dagligdags under krigen. Jeg husker en gang, så var det en av fangene. Han hadde selvfølgelig blitt tørst, og så han gått bort over for å drikke. Da husker jeg vedkommende fangevokter to geværet etter henne, og så slo han i høyet med kolben. Så han stupte der, og hvordan det gikk med han senere, vet jeg. Han lå nå igjen da vi passerte. Jeg husker bare at jeg holdt på å kaste opp. Jeg så det der. I Norge så døde det 13.700 sovjetiske krigsfanger i løpet av okkupasjonsårene. Til sammenligning så døde det omkring 7.000 nordmenn på norsk jord. Rett etter frigjøringen så ser man det at de sovjetiske krigsfangene, de overlevende, er svært opptatt av å hedre minnet om deres medfanger som døde i løpet av krigsårene. Enkelte steder også så lager man små monumenter og har minneseremonier. Rett etter krigen så var båndet fortsatt relativt tett mellom Norge og Sovjet, særlig i nord. Men dette ble raskt avløst av økt spenning og kald krig. Norske myndigheter var nervøse for at sovjetiske myndigheter skulle finne påskudd til å drive spionasje, særlig i Nord-Norge. Man mente å ha sett sovjetiske representanter reise rundt og ta bilder av flyplasser og militære anlegg under påskudd av at de var på oppdrag for sovjetiske myndigheter for å bekranse monumenter. Sovjetunionen ser det som en fordel at det er flere steder at det er krigskirkegårder. Og de sier det også rett ut i dokumentene at dette er en fordel for dem. At det er en fordel at de kan kunne reise rundt i Nord-Norge. Men det er jo absolutt det norske myndigheter ikke vil skal skje da. Og når denne gravsaken virkelig skaper problemer mellom Sovjetunionen og Norge,
så er det veldig spent stemning. Fra august 1951 så bestemmer man seg helt eksakt og også informerer sovjetiske myndigheter om at krigsgravstedet for de sovjetiske krigsfangene skal være Kjøtta. Da. Aksjonen gjennomføres i løpet av august, september og oktober 1951. Og det er et omfattende arbeid. Men det som preger hele aksjonen er jo da at det er gjort i løpet av såpass kort tid. Da. Og det er også fortellinger fra ulike steder hvor folk har syntes at dette har blitt gjort på en svært lite verdig måte. Da. At dette hastverket har medført at det har blitt veldig uverdig gjennomført. Da. Det var jo begynt å bli ganske mye tæler i bakken og vanskelig å greve. Og det verserte jo rykter om at de bare tok hodeskallene opp. Det ble for mye å greve opp. Hele like. Det båttransporten av levningene etter ofrene starter da fra Finnmark og går fra sted til sted innom i Troms og Nordland. Og det her navnet Operasjon Asfalt mener man kommer ifra at levningene er plassert i sekker som man tidligere har fraktet asfalt i. På de ulike utskipningsstedene så har da de her skipene Raftsund og Tanahorn kommet og hentet de her sekkene da. Der lå båten i opplag. Vi tok han ut. Raftsund. De ble jo faktisk pakket i sekker. De var jo forseglet. Det skulle ikke være noe lekkasje ut av de. Så de ble lagt på en palle. Og så hadde vi et rom så vi stua de. Og det er jo klart, det blir alltid varme i et sånt rom. Og det var forferdelig. Det var grufullt. Vi var jo flere som var nede og bare 5 minutter i gangen. Og så måtte vi opp og så måtte vi få frisk luft. Det var fæl lukt, fælt. Enkelte steder så har det vært lokalbefolkning også, som har vært på havnene for eksempel, og protestert eller gitt uttrykk for at det ikke syntes noe særlig om denne aksjonen og måten det var gjennomført på. Da. I Mo i Rana så var det store demonstrasjoner, og man trua også med streik på jernverket hvis denne planen om flyttingen av gravene ble gjennomført. Det var opp den gata der de kom. De kom jo rett ifra jernbanen, for det var jo militæret som skulle greve opp rikene. Det var rett oppover. Det sto folk rundt hele veien. Noen tusen var det. Jeg sto noen sted imellom denne porten og den porten der. Militære som kom oppover, de kom opp Kirkegata. Og det var det om å konfrontere dem før de kom så langt at de kom seg inn på kirkegården. Man så på russerne som en alliert. Og så skal vi huske på det at Rana hadde en sterk motstandsbevegelse, og den bestod hovedsakelig av arbeiderpartifolk, sosialister og kommunister. Det var respekterte folk. Så jeg tror at alt dette forsterket liksom, følelsen av at vi var alliert med russen, og at de hadde offret mye. Og derfor skulle de få lov til å ligge i fred.
Når de så folkemengden, så forstod de det at her var det ikke noe å gjøre. Og da returnerte de. Dette er det eneste stedet i Norge at man greier å forhindre flytting av graver. Under operasjon Asfalt så ble nesten alle de sovjetiske krigsstøttene fjernet. Det var en kjempeflott støtte som sto her. Den ble jo sprengt da, under operasjon Asfalt og kastet ut for bakken her. Hun ligger jo nedi her. Russland har de siste årene reist en rekke nye krigsmonumenter i Nord-Norge. Så det er helt åpenbart at det er viktig for Russland å ta eierskap til denne delen av historien. Det er noe som Norge nå må ta stilling til, fordi vår felles krigshistorie er i ferd med å bli en del av en langt større minnepolitisk debatt, som vi også ser i den russiske narrativet knyttet til krigføringen i Ukraina. I det som skjer nå, med ny krig i Europa, så står historiske fakta og fortellingene om enkeltmennesket i fare for å bli borte. Som historiker så synes jeg det er viktig å ikke slippe disse av synet.